Lykke til. Go get him. Lykke til. Kos deg. Yes. Hyggelig at dere kunne komme. Kjør på. Vær så god. Takk, takk. This summer I won't let you bring me down. This summer I'll stand my ground. Make my way on my own, but you're still someone I know. This friendship grows cold. Tell me, do you see me? Place in my home is bigger when I'm alone. Empty place in my home. Do you see me? We're not closer. I'm not falling. You're just coming down. I can see you're no friend to me. So this summer I won't let you bring me down. This summer I'll stand my ground. All of these memories, I can see what I need. All of these memories, what do you see? Faking and falling, we're not closer. I'm not falling, you're just coming. Sånn, fra her jeg sitter, så vet jeg ikke om jeg opplever at den er et sånt kvantesprang i hva man skal si, i uttrykk. Jeg føler ikke at dette er et veldig annerledes uttrykk. Dere er fortsatt innenfor den, ja, den veldig tydelige sånn pop-post-punk-pakka. Sånn litt typ Blink-182 og den greia der. Men når det er sagt, så er låta, synes jeg, ganske catchy. Jeg synes at dette var kult. Jeg synes at dette var, det var kulere enn jeg hadde trodd det skulle være. Så jeg er interessert. Så kult. Det er bra. Det er bra. Fett å høre. Jeg synes at det er litt for tidlig i prosessen for dere som band. At dere må jobbe mer på låter og finne en enda mer unik sound. Sånn at ikke alle bare sier de som høres litt ut som Blink og Nere 2. Men det skal vi. Uten tvil. Ja, men det er bra. Det er bra. Det er veldig bra innstilling. Men for meg er det ikke nok i dag. Det var fin låt i dag. God stemning, men de versene dere har på den dere lastet opp, det er det absolutt beste. Mm. Jeg skulle ønske jeg hørte den låta med et eller annet hypermoderne. Altså, til og med et drop som er et slags det nye refrenget, hvor det er instrumentalt med blandet litt med voice sampling. Jeg vet ikke hvor lenge det er hipt lenger, men sånne tanker da. Litt sånn intetsigende, helhetsmessig. Det jeg er bombesikker på, det er at du som vokalist, du er lagd for det gamet der. Dere andre føler jeg må jobbe mer helheten, så du føler at det er et levende helhet på scenen. Jeg synes liksom det er noen kvaliteter her som er bra. Ettersom at den sjangeren dere gjør nå er veldig oppbrukt, så vil jeg til neste gang at dere gjør noe dritbra. Shit! Da er dere videre i The Stream. Ja. Tusen hjertelig takk. Takk, takk. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Godt lære dere videre i The Stream. Lykke til videre på reisen. Takk.